'Cause our love's strong, just like a love song. Baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking. It's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're klokka 4:59. Jeg skal på jobb og skal rekke å få inn meg en øks først. Men det som digg her at det her siste tidlig morgen jeg må stå. I hvert fall så tidlig, før vi drar. 45 minutter nå her inne på kjølerommet, og så 45 minutter varme. Maybe you won't see me get emotional. And sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body too. Yeah, body too. Etter neste 20 minutter så skal jeg gå inn der. Inn i ny badstua vår. Til 30 grader eller noe. Og kjøre litt varmetrening. Time rolig. Har det varmt med den ovnen. Her det sånn cirka 20 grader nå. Men jeg tipper at når Karoline kommer inn der, så blir det jævlig varmt. Shit. Det var hardt. Dogger her. Det var dag 6 av varmeprotokollen. VO2 max-intervaller. Så hardt som mulig. 12 ganger 30 sekunder, 15 sekunder rolig. 3 runder. Og så da var jeg helt utslett. Og så var det 60 minutter med varmetrening. Så på med super, flis, jakke. Protokollen egentlig 10 dager. Dette har vi nå gjort i 6 dager. Det føles faktisk bedre enn det har gjort tidligere. Så jeg tror det funker. Hva tenker du, Tommy? Nei, det viktigste nå det at når vi kommer ned, så føler vi at det har vært litt forskjell fra i fjor. Det jo litt vanskelig å måle liksom, veldig mange elementer som vi ikke har styring på, sånn luftfuktighet. Vi har jo ikke noe måleinstrument å måle. Så vi får bare ta det vi har, og så det viktigste som sagt at vi føler at det har vært noe forskjell fra i fjor til i år. Så vi får se. Kjappe oss litt, fordi i dag skal vi ha en spennende Skype-samtale med en ekte champ, Gustav Iden. Akkurat kom hjem fra USA med litt ekstra cash og toppen av pallen. Jeg hører hvordan det har gått, og hvordan har det. Ser du? Nei, men det jo fint. Jeg klarer... Okay. Du ser bra ut. Vi ser deg, vi kan godkjenne. Du ser jævlig bra ut. Jeg skal legge på et filter. Ja, vi har masse sånne tan-filter som vi kan legge på, så det ikke noe problem. Ja, så bra. For det var det første jeg tenkte på. Hva skal du gjøre med det $100 000? Jeg må betale skatt først i USA for å få penger ut derfra, så må jeg betale skatt i Norge etterpå. Så det betyr egentlig at du må nå opprette deg en sånn der konto på Cayman Island eller noe? Ja. Hvordan tenker du at Sanders sykler fortere enn deg? Det går helt fint. Han kom inn der for å sykle fort, liksom. Så var det liksom det som virket som at det var målet hans, at det har tatt en time så godt på velodromen. Så kom han inn der med en stemning på liksom, at han skulle sykle raskt, om at det betydde ekstremt mye for han. Jeg kunne selvfølgelig syklet mye raskere om jeg ville, men det ikke det som poenget med en triathlon. Poenget jo å vinne, komme først av målstreken på løpingen, ikke det å få den best mulige sykkeltiden. Så selvfølgelig kunne jeg jo lett sykle mye fortere enn jeg gjorde. Så det ikke, i seg selv ikke noe utfordring. Men det skal jo backe det opp med en god løp også. Så, ja. Jeg ikke noe bitter på at han sykler fortere enn meg, for å si det sånn. Men hadde du blitt bitter hvis han hadde vunnet? Ja, jeg blitt ganske overrasket egentlig om han hadde klart å ta meg sånn totalt sett. Så jeg hadde blitt både bitter og overrasket om han hadde klart det. Spesielt når vi på en måte har snakket ned de langdistanserutene så mye, og så kommer liksom der plutselig skal ta oss. Det hadde ikke gått an. Nå, i forhold til det du vant i Nice,
Hvordan vil du sammenligne det nå med NIS, egentlig? Sånn prestasjonsmessig så vil jeg si at det er ganske likt. Spesielt med tanke på at NIS var perfekte løypen for meg. Du finner liksom ikke noe bedre med tanke på mine egenskaper på sykkel. Og helt flat løp, og alt var liksom bare... Ja, det var virkelig den perfekte løypen for meg. Og det å vinne der, det var jo ekstremt stort, liksom. Og det var liksom mitt desidert gjennombrudd. Men Daytona var jo noe som jeg følte ikke passet meg 100%. Så det å likevel klare å ta seieren der, det er en like stor prestasjon, synes jeg. Bortsett fra det der capsen din da, Ja. er det noe annet som gjorde at du vant den konkurransen? Hva er det liksom, fordi ikke sant, alle trener jo like mye, noen trener litt mer og noen trener litt mindre. Noen er jo sterk på svømming, noen er sterk på sykkel, men tror du selv at det er noe spesielt med deg som har gjort at du vant den konkurransen der, med så sterkt felt? Ja, for det første har jeg nesten ikke hatt noe skadeavbrekk siste... Ja, egentlig aldri har jeg hatt noe ordentlig skadeavbrekk. Og da for den kontinuiteten i treningen med så høyt volum av så mange år, det er nok det som har gjort meg så rå. Og måten til at jeg har klart å holde meg skadefri med så høyt treningsvolum er jo selvfølgelig intensitetsstyring og restitusjon og ernæring og alt mulig rundt. Så det kan jeg ikke bare se på treningsvolum sånn sett. Du må jo se på treningsvolum over tid. Ja. Og mange av de største stjernene, sånn som Alistair, han har jo selvfølgelig ekstremt mye trening på det meste, men han er også ekstremt mye skadet og mister jo mye volum hvert eneste år på grunn av han er skadet. Så det å tåle å trene så mye, det er nok det som har gjort at jeg kunne vunne. Men når du sier intensitetsstyring, sånn i løpet av en uke, hvor er det ofte at du går på trening og føler deg veldig sliten? Eller er du alltid liksom, er det såpass kontroll at du alltid føler deg ganske bra og fresh? Ja, det er veldig sjelden jeg føler meg sliten. Og hvis jeg føler meg sliten, så er det ofte noe mer enn bare treningen som det skyldes. Og i noen perioder skal du være sliten. Når det er de største treningsperiodene når du bygger opp med sesong, og du trener langt over 30 timer på en uke, da er det greit å være sliten. Men du må kjenne på liksom, hvor tid skal du være sliten, og hvor tid skal du ikke være sliten. Så hvis du er sliten i en periode der du ikke skal være sliten, da har du gjort noe feil. Og mest sannsynlig har det noe med treningen, men det kan jo like godt være søvn, eller ernæring, eller noe helt annet, som sykdom for eksempel. Men da, og for meg også, så kjenner jeg at for eksempel ikke har lyst til å trene, selv om jeg har alltid lyst til å trene, bortimot. Men de dagene jeg ikke har lyst til å trene, da vet jeg egentlig at det er noe som er gale. Da vet jeg liksom at nå mangler du energi liksom, fordi du har gjort for mye av et eller annet, eller på grunn av en annen mangel. Så, hva gjør du da? Da står jeg over treningen, og da hviler jeg. Så jeg har ikke noe problem med å stå over en trening hvis jeg ikke har lyst til å trene. For jeg har aldri ikke hatt lyst til å trene med mindre det er noe gale. Og så tror jeg mange er liksom samvittighetsstyrt også. At det liksom, de får dårlig samvittighet å få på over en trening. Men, og jeg kan på en måte se det, men hvem er det du får dårlig samvittighet ovenfor? Er det for dårlig samvittighet over treneren din på når du ikke klarer en treningsøkt? I mine øyne så er det samvittigheten til treneren som er dårlig, som har lagt opp programmet feil for at du blir sliten. Så jeg har aldri dårlig samvittighet av å stå over en treningsøkt, selv om jeg selvfølgelig på en måte er skuffet over meg selv, som ikke klarte liksom, det som var planlagt for meg, så har jeg ikke dårlig samvittighet. For når jeg først står over en treningsøkt, så er det en grunn til det. Og det har ingenting med mentaliteten eller liksom motivasjon å gjøre. For motivasjonen min, den er alltid liksom på topp. Så jeg har ingen problemer med å stå over en treningsøkt om det så må være. Men apropos motivasjonen, jeg lagde jo en sånn der siste vloggen, og jeg bannet jo litt på den der koronaperioden, og det har vært liksom litt dårlig periode, men siden det ikke har vært noen konkurranse i det hele tatt, noen få, føler du at du har klart å holde den motivasjonen oppe? Eller har det vært litt oppe? Men jeg tror min situasjon er veldig annerledes enn deres situasjon. Ja.
Jeg har jo holdt på med dette her allerede i mange år nå. Selv om jeg er 24 år, så jeg liksom har satset mot dette her ekstremt lenge. Ja. Og jeg følte faktisk det var ganske deilig å ha trening som ikke hadde på en måte konsekvenser. Det var trening bare på grunn av det er gøy å trene. Ikke på grunn av hver eneste treningsøkt skulle ha noe mål annet enn å bare være ute og trene. Så for min del så har det vært ganske deilig. Men vi fikk jo konkurrere ganske tidlig allerede med Hamburg først, og så Karlovy Vary og alle de løpene. Så jeg har jo faktisk fått muligheten konkurrert litt i år. Så for min del har det ikke vært så galt. Men når jeg først startet opp, så synes jeg det var egentlig litt deilig å på en måte å være en mosjonist nesten. Og bare kunne trene på det jeg ville. Ja. Du hadde jo litt sånn noen kule sykkeløkter og litt sånn andre ting som du vanligvis ikke gjør. Så det var jo en motivasjon i seg selv også. Og det å liksom legge treningsøkten opp til at du skal ha en vanvittig gøy økt i uken. For eksempel, vi syklet, jeg tror det var sånn 330 kilometer på bergenske veier, som er ganske utfordrende, masse høydemeter og sånne ting. Så det var jo motiverende til selv, og bare gå sikte mot de lange, harde øktene som vi normalt sett aldri gjør. Har du googlet deg selv? Jeg har googlet meg selv, ja, faktisk. Okay, hva får du opp da, tror du? Det kommer i hvert fall vekt, høyde, singel og Taiwan, tror jeg. Spesielt Taiwan. Absolutt de viktigste tingene. Ja. Men jeg kan bekrefte at hvis du googler meg, og det kommer opp høyde, så er høyden feil, altså. Jeg er ikke 1,77, jeg er 1,78. Men det sier jo alle. Alle sier at høyden min er egentlig høyere. Ja, men nå er det Wikipedia, sant? Du kan ikke stole på alt som står på internett og bla bla bla. Men du kan stole på meg, jeg er faktisk 1,78. Men kan man stole på vekten som står der? Vekten vet jeg ikke hva som står. Men jeg har gått litt opp, nå er jeg 71 kilo. Så. Ja, det er lov det. Etter Daytona så er det lov. Men jeg er egentlig ikke så veldig... Jeg tror jeg var rundt 70-71 i Daytona også. Så vekt er viktig, men et kilo fra eller til er ikke så viktig. Og jeg tror liksom det for meg å kunne trene helhetlig, uten sykdomsavbrekk, uten skadeavbrekk, og være en stabil vekt i stedet for å jakte siste kiloet, det betyr ganske mye. For jeg googlet deg i dag, og så... Det kommer opp selvfølgelig en del masse haug med taiwanske greier, men veldig sjelden kommer opp noe mer i avisene, selv om du har vunnet nå 2 ganger noen sånne store konkurranser. Avisene skriver jo det de får klikk av. Dessverre for triathlon kanskje. Men de har jo på en måte også et ansvar til å... Ikke ansvar, men de har jo på en måte en mulighet til å bygge opp idretter. Og jeg føler liksom at i hvert fall i Bergen så har vi det helt ekstremt mange utøvere på så høyt nivå at det er litt spesielt at de ikke skriver mer. Og så var det selvfølgelig veldig synd at VM-serien gikk ad undas i år på grunn av korona. For der hadde nok TV 2 gjort en veldig god jobb til å bygge opp utøverne. Vi har jo egentlig aldri vært ordentlig på TV før. Vi har jo fjorårets sesong som var en grei start. Og så i år skulle liksom vi virkelig slå på stortrommen med OL og hele pakken og bli TV-personligheter. Men jeg tror det vil komme etter hvert. Ja. Og de kan ikke skrive eller sende så mye på TV når de kommer utenfor topp 10. Det er på en måte, norske seere bryr seg ikke egentlig om vi gjør det dårligere enn topp 10. De bryr seg ikke om Vincent Louis vinner, selv om vi 3 atleter er interessert i liksom, å se det uansett, så vil liksom ikke en vanlig TV-seer se på nordmenn gjør det OK. Så vi må liksom enda mer opp på et stabilt nivå, der vi kan gjøre det bra på hver eneste konkurranse. Og da kommer nok TV, og når TV kommer, så kommer alle de andre med mediene og alt mulig. Så vi må dessverre være litt tålmodige og komme med utøverne først, og prestasjonene. Ja, fordi hvor mange år er det du har holdt på dette her? Jeg har vel kjørt ganske store internasjonale løp siden jeg var sånn 17 år. Føler du at på det tidspunktet som du var kanskje i vår posisjon, eller ja, du hadde jo en veldig mye lavere alder, men opplevde du noen som utfordringer som du måtte offre noe på grunn av idretten og så videre? Eller hvordan var det egentlig?
Nei, faktisk aldri. Så jeg tror jeg begynte på et høyt nivå veldig tidlig, og det gjorde nok mye for meg. For mens andre ikke i klassen med hadde norgesferie, så reiste jeg først til, ja, jeg reiste til Chicago da for å være med på VM, og så har jeg vært liksom i Australia og sånne ting. Så jeg var jo ganske ung allerede da, og jeg følte liksom at jeg virkelig var en toppidrettsutøver når jeg begynte på første klasse i videregående. Da liksom levde jeg virkelig toppidrettslivet. Og siden det har jeg nesten bare hatt medgang, og jeg har følt liksom at triathlon det meg. Så når de andre begynte å studere, så var jeg aldri i tvil om at jeg ikke skulle studere, og bare gå all in på idretten. Ja. Men hva med sånn, fordi det blir litt annerledes da, men fordi jeg har jo ikke holdt på med det så veldig lenge. Men jeg kan kjenne på det der med, ja, for eksempel nå i jula da, at alle skal ha det selskapet og gjøre det og ditt, og så skal du prøve å ha en logistikk på å være med på ting. Har du noen gang følt på det der at du svikter familien din, eller vennene dine, eller at de ikke har forstått deg, eller har de alltid liksom... Ja, og siden jeg begynte så tidlig med dette her, så har alltid det vært identiteten min, det har jo vært at jeg ikke kunne vært med. Liksom, det har vært full forståelse på at jeg ikke kan være med på familiebesøk, eller bursdagsbesøk med venner, eller ut på byen, eller sånne ting. Så det har liksom ikke vært noe sånn, hvorfor skal ikke du være med da? Det har liksom alltid vært, hæ, skal du være med? Ja. Så hver gang jeg er med vennegruppen på noe da, som er veldig sjelden, så er det bare sånn, wow, da må vi liksom gjøre noe for Gustav da, siden det liksom, du skal være med liksom. Så, ok, men det er veldig kult at de er så støttende og tillater det på en måte. Ja. Ja. Vi kjenner jo veldig mye av prinsippene som både på landslaget dere trener, og kanskje sånn generelt dere liksom filosofien deres da. Sånn helt spesifikk, hvor ofte i en sånn treningsperiode, hvor ofte harde treningsøkter har du? Når jeg snakker om hardt, så snakker jeg ikke om hvor mange watt du pusher, eller hvor fort du løper og så videre. Men sånn, la oss si for eksempel RPE da, hvordan du føler deg på trening. Hvor ofte har du en følelse over 7-8 på trening i en uke? Vi skal si 2 uker før Daytona da. Så jeg må bare, henter frem litt juksemateriale, for jeg har jo treningsboken. Så det er ikke så veldig ofte jeg er på over en 7-er. Det er veldig sjelden faktisk. Ja, hvis du tar den ene uken da, som er 2 uker under Daytona, så da er det en uke som fortsatt har ganske høyt volum og ganske høy intensitet. Før jeg begynner å ta det ned igjen, så har jeg mandag helt rolig. Tirsdag, da har jeg en hardøkt, men jeg er aldri over en 7-er. Nei. Og jeg regner mellom 7 og 8, det regner jeg som terskel. Så 8 for meg, da er det over terskel på RPE. Ja. Og så har jeg 2 økter på svøm denne uken, som er over en 7-er. Og så har jeg 1 sykkeløkt / løpeøkt, en overgangsøkt som er over en 8-er. Som kanskje var faktisk en 10-er. Ja. Så jeg har egentlig bare da 4 økter totalt som er over en 7-er. Men da har jeg ganske mange økter da. Så jeg trener jo... Ja, for da allerede snakker du om ikke sant, 2 uker før konkurranse, som er ganske nært, men samtidig så har du ganske bra med volum. Ja, så det er liksom, det er vanlig å ha 7-8-er, 3-4 ganger i uka. Det er liksom helt vanlig, ja. Men da forutsetter at du trener en del da. Ja. Så det spørs hvor mange økter du har selvfølgelig. Nå har jeg mellom 2 og 3 økter hver dag, så. Ja, det er riktig. Og så i forhold til Daytona, så du trener jo veldig sjelden på TT. Jeg vet at nå har du fått deg en helt rå TT-sykkel i de siste årene, så digger jo det. Men du trener jo vanligvis ikke i TT-posisjon. Ja. Altså tempoposisjon. Hvor mye innsats la du inn før Daytona for å liksom finjustere de tingene i TT-posisjon? Altså selv om jeg ikke trener så mye på temposykkel, så er jeg veldig vant til å kjøre med tempobøyler på landeveissykkel. Ja. Så den skulderposisjonen og få vekten på skuldrene, det er 0 problem.
Men temposykkel selvfølgelig ganske mye mer aggressiv og mye lavere enn landeveissykkel. Ja, så for skuldrene så er det null problem. Det er jeg ganske vant med fra den daglige treningen. Mens hofteposisjon, nedre rygg og bakside lår, det var litt mer utfordrende. Men jeg er faktisk ganske fleksibel akkurat den posisjonen. Så jeg har veldig lite problemer med å ligge sånn til vanlig, egentlig. Ja. Så jeg har en naturlig tempostilling som er ganske lav, uten at jeg trenger å jobbe noe særlig med det. Men jeg brukte selvfølgelig litt tid på det, på å sykle inne på rulle. Og jeg hadde 2-4 timers økter ute, der jeg prøvde å ligge så mye som mulig i bøylen, uten at det var noe problem i det hele tatt. Hvis du skal sammenligne når du sitter på raceren og temposykkelen i forhold til hvor mye watt du produserer, hvor stor forskjell synes du at det er? Ganske lite på kanskje 110-120% av terskel rundt der, og nedover så er det bortimot ingen forskjell. Over derfra så begynner det å bli litt forskjell, men fortsatt ganske lite. Så det er liksom, når du kommer over 500 watt, da er det forskjell ganske stor. Men liksom fra 400 nedover så er det bortimot det samme, vil jeg si. Ja, så det du gjorde i Daytona var liksom like greit for deg å gjøre i tempoposisjon? Ja. Ja. Ja, jeg har jo sett den fleksible hofta og rumpa di på sykkel tidligere, så jeg vet jo hvor fleksibel det er, så det trenger jeg ikke å skryte av. Men det er veldig, for meg personlig så føler jeg det er litt sånn forskjell, kanskje litt over terskel. Opp til terskel så føler jeg liksom at det går relativt bra, men når man begynner å liksom dra på lengre intervaller og så videre, sånn som for eksempel ja, kanskje du skal ligge en time i bøyla, da føler jeg at da går det utover posisjon, altså vatten da. Så og derfor har jeg tenkt egentlig, men det kan være flere grunner til det enn bare rent posisjonsmessig. Så hvis du ligger på en måte der du ikke får puste dypt nok, så selvfølgelig hvis du kommer over en viss periode der, så vil du komme med oksygenunderskudd. Hvis du ikke klarer å bruke lungene godt nok. Så jeg tror det er viktig og ikke være for smal med armene og skuldrene, for da lukker du brystet mer, og du klarer ikke å puste like dypt. Og det har nok litt av grunnen med at det er mange som sliter med å ligge lengre perioder på høyere intensitet på temposykkel. Så da er det veldig viktig å prøve å bruke magen mer på, å puste med magen mer enn lungene, eller sånn. Brystet når du sykler på temposykkel. Ja, brystet hele tiden, ja. Når du ser for eksempel Alexander Kristoff sykle, så ser jo han feit ut. Det ser ut som han har skikkelig mage på noen bilder. Men det er bare på han er ekstremt flink til liksom å bruke hele overkroppen til å puste. Ikke bare opp og ned med lungene. Og det er viktig å tenke på temposykkel også. Selv om du er i liksom sammenkrøket posisjon, og du tenker at du skal være aerodynamisk, så liksom du ligger sånn, så er det viktig å likevel åpne opp og få pustet ordentlig. Ja. Ikke nødvendigvis mot langdistanse, men sånn mot kortdistanse konkurranse også. Hva føler du som det absolutt viktigste økten som du har en uke eller 2 uker før på svøm-sykkelløp? En av de kanskje? Som gir deg på en måte overgangsøkta. Nå er jeg i god form. Overgangsøkta det er en veldig god ting. Og jeg synes overgangsøktene spesielt er bra om du klarer å finne en spesifisitet innenfor løypen. Sånn at du klarer å ikke bare gjøre distansen spesifikt, men gjøre løypen spesifikk også. Og selvfølgelig har det noe med fysiologien å gjøre at du klarer å jobbe på det du skal gjøre i konkurranse, sånn at arbeidskravene blir mest mulig det samme. Men jeg føler også mentaliteten på økten er helt annerledes når du klarer å forestille deg at dette her skal du gjøre en konkurranse. For eksempel, du har en løype der du vet høydeprofilen, og du klarer å finne et område der du skal trene, og du klarer å simulere høydeprofilen cirka det samme. Så er det ikke bare det at du trener på løypen som er det viktigste, men du klarer liksom å sette deg inn i konkurransesituasjonen, og da blir økten ofte enda bedre enn det bare er hvis du kjører på en måte en standardøkt. Så det er et tips jeg har da, liksom, det er å prøve å visualisere konkurransen i treningen på en av de siste øktene som du kanskje gjør, som er mer pacing-aktig enn å bare forbedre kapasiteten din. Sånn at du på en måte klarer å trene konkurransen. Ja,
Nå som vi skal ut og reise en del, konkurrere en del, og ta fly og bil og så videre, reisetider og treningsleir og så videre, føler du at det går utover treningen din? Ja, reiser påvirker meg ganske mye, og spesielt tidssoner og nytt klima, da jeg ekstremt sensitiv. Så jeg sliter dessverre litt med astma, så jeg må ta medisiner mot astma. Og når jeg kommer til et nytt klima, så tar det ganske lang tid før jeg klarer å prestere optimalt. Ja. Så når jeg for eksempel var ferdig med Valencia for noen uker siden, det var vel rett over 3 uker før Daytona, Ja. og så skulle jeg hjem til Norge, til kulden, og så over til Florida igjen. Så visste jeg at det kom til å bli en utfordring, så da valgte jeg liksom å gjøre, selv om det var fint vær ute, så valgte jeg å gjøre mesteparten av treningen min inne, på grunn av der klimaet ganske stabilt og fint. Så jeg gjør hensyn i forhold til både reisende til selv og det å komme på et nytt sted. Så nå kommer jo dere til Sør-Afrika, der det er ekstremt varmt, og så har sett på vloggen at dere begynner å varmeneknisere. Ja. Og det er nok ekstremt smart. Sånn du kan Ja, begynne på. jeg tenkte egentlig på, jeg driver liksom følge en sånn protokoll, og jeg tenkte, dette her er liksom en konkurranse, og det er egentlig ikke så veldig viktig heller. Hvis man gjør det dårlig, så har man gjort det dårlig, men jeg tenkte egentlig på dere på OL neste år. Det er jo helt essensielt at dere har liksom en plan på det, og det er jo, jeg har jo selv opplevd hvordan varmen påvirker trening, og dere vet jo helt sikkert bedre enn meg. Og det er jo en kjempeutfordring, tenker jeg, neste år da. Ja, men vi har en veldig god plan på det, så jeg tror faktisk at det er bedre enn deres protokoller. Det kan jeg tenke meg. Radiatorovnen vår er ganske bra, altså. Ja. Så vi har fått skaffet oss et klimarom i høyden i frontrommet, der vi kan justere luftfuktighet og temperatur i tillegg til dette på høyde. Så vi klarer å justere inn veldig mye der før vi reiser til Japan. Og så tar vi de siste prosentene på varmeakklimatiseringen i Japan. Så da trener vi i varmen utenfor Tokyo. Så bor vi kanskje 2 timer inne med bil fra Tokyo, så vi bare kan kjøre ned til utoverlandsbyen noen dager før start. Så vi har en veldig bra plan. Det virker som at dere har lært av vloggen vår, så dere har lært, dere har litt kontroll. Ja. Men apropos Olympic, et sånt veldig kort, hvis du skulle velge å vinne Kona eller podium i Olympic, hvilken hadde du valgt? Podium eller vinne Kona? Ja. Hvis det hadde vært seier mot seier, så hadde det vært ganske lett. Ja, det er ganske lett. Det vet jeg. Men hvis det bare er et podium, så og det er neste år det er snakk om 2021. Da velger jeg det er vanskelig, men jeg tror faktisk jeg tar Kona, hvis det er bare podium det er snakk om. Ja, altså liksom hvis jeg først vinner Hawaii, så vet jeg liksom, da har jeg fremtiden inne uansett. Ja. Mens jeg vet hva jeg kan håndtere på kortdistansen, det vet jeg. Jeg vet at jeg har potensial til å kunne vinne. Men hvis jeg faktisk tar og vinner Hawaii neste år, så vet jeg da at uansett hva jeg gjør, så har jeg en fremtid der. Så. Jeg tror du kommer til å vinne begge deler. Ja, jeg så det tippet det på 3. plass da i Daytona, men jeg skal ikke være bitter overfor det. Det var fordi at jeg var usikker på din TT-posisjon, men det virket jo som at syklinga di, så følte jeg det som det var jævlig mange sterke folk som kunne sykle fortere, men det viste jo seg til slutt at du var så smart, og du klarte å holde, selv om du ikke syklet 500 watt akkurat som alle andre, men du var smart nok til å kunne spare deg litt, så det... Ja. Men du glemte å spørre om en ting, og det var hvis du skal, eller om 10 år da, hvis du googler deg selv da, hva håper du at kommer opp da? Gustav Iden Skal vi danse, Gustav Iden Maskorama og Gustav Iden Mesternes mester. Okay, er det de 3 som er liksom målet ditt om 10 år? Ja, i hvert fall Skal vi danse, for jeg føler liksom at det må vise at jeg kan danse også til verden. Men Maskorama, den blir jo litt interessant om man overlever i 10 år, men Skal vi danse bør det være greit. Og Farmen kjendis også. Men du tenker ikke Ex on the Beach da?
Jeg har dessverre ikke så mange X-arter som kommer med der. Nei, det er sant. Nei, det er også en annen ting da, fordi nå er det jo sikkert sjukt mange babes der ute som bare lurer på, ok, han der, han må jeg få tak i. Så Ja. hvordan må man være, eller hvem har sjans? Hva er egentlig? Det som er veldig turn off, i hvert fall, det er dårlig løpsteknikk. Så liksom, å løpe fint, det er veldig stort pluss. Å være aktiv er et stort pluss. Ellers så er liksom, jeg har ikke så veldig mange høye krav, egentlig. Men må kanskje ligne litt på meg da, med tanke på energinivå, interesser og sånne ting. Ja. Men jeg har egentlig ikke så veldig høye krav. Fordi vår første date, det var en løpetur, fordi Tommy måtte sjekke om jeg hadde terskel under 4 blank, ellers så var det no-go. Og hva lå du på? 3,59? Nei, det var bedre enn 4 blank, men det var ikke så veldig langt unna. Men hun hadde jævlig dårlig løpeteknikk, skal jeg love. Men det måtte jeg bli med på. Ja. Men ok, siste delen av dette her, så tenkte jeg skal vise deg noen bilder. Ja. Og så skal du si veldig kort hva du tenker. Det første du tenker på, så skal du si det da. Ok. Er det greit? Skal vi se om jeg kan dele min skjerm. Nå er jeg spent der. Ser du skjermen min? Ikke enda, men det virker som jeg loader. Der, ja. Hjemme. Sjef. Eller sjef. Feit. Han er så utrent akkurat der, det er helt sykt. Ja. Lettelse. Fengselsstraff. Sykkeltur. Ja. Det der er fordi at vi hadde en sykkeltur, så havner vi på Ja, jeg kjenner igjen. Friår. Kokain. Helt sykt. Håret da, frisyre. Så det er helt sykt ut. Men apropos når du viser bildet av Mikael, jeg kjenner jo ikke Mikael i det hele tatt, men har Mikael, jeg føler liksom at Mikael er en sånn hjerne bak handlingene som du har gjort, og valgene du har tatt gjennom livet, fordi han er jo storebror. Stemmer det bildet jeg har i hodet mitt? Ja, han har jo på en måte guidet meg i riktig retning. Ja. Men vi er egentlig veldig forskjellige, meg og Mikael. Okay. Så selv om vi utseendemessig og liksom familie, vi er liksom store talenter, liksom utholdenhetsmessig begge to, så er vi faktisk veldig ulike. Okay. Så han har liksom guidet meg i riktig retning, mens der han er kanskje ikke usikker, men han er på en måte litt mer jeg vil ikke si usikker, men nå i den duren så er jeg litt mer rett på. Så, ja, jeg skjønner. Ja. Klovn. Skadet. Ja. Operasjon. Ok, jeg tror det var det jeg hadde. Jeg tror ikke jeg har noe mer, var det der? Avslutte med beste bildet. Beste bildet der. Jeg hadde ikke rangert de bildene på noen slags måte, så det kom liksom bare for seg selv, men uansett. Skal vi se, jeg lukker den her. Er det noe mer du selv har lyst til å si, som til noen folk som oss som prøver å gjøre det beste man kan? Dele mottoet mitt da. Ja. Og det er å vinne et valg. Å vinne et valg, ja. Du får bare ta alle de riktige valgene, og så får dere satse på at de valgene er riktige til å vinne. Så lenge du gjør alle ting bevisst, og liksom du velger å gjøre det beste, selv om du ikke vet om det er det beste eller ikke, men du velger i den tro at alt du gjør er det beste, så skal det bli bra. Så blir det bra nok. Ja. Bra. Da skal jeg ikke bruke mer tid av deg, Gustav. Nei, den er god. Nå er det håndballkamp. Det var jævlig kult at du ble med.
Ja, så det var kjekt å prate litt. Og så skal du hilse fra pappa og si at vloggen er kanon, og at dere må virkelig stå på. Takk. Ok, takk. Nå hils tilbake. Hils tilbake. Jeg må hilse fra hele familien her også. De var jo liksom veldig Ja, de gira. har jo aldri fulgt med på triathlon, men så på Daytona, når du begynte å rykke opp på lista der, så begynte pappa å ringe meg bare, kan jeg få login på PTO, fordi ja, nå må jeg se på Gustav. Så det begynner å rulle her. Ja, det er bra. Litt etter Ja, litt, jeg så håper kommer det til virkelig at det slutt. er flere følger med dere, og generelt i triathlon i Norge. Det føler jeg. Ja, det kommer Herlig, nå. Gustav. Yes. Ok, Stå på. god Den er jul. god. Vi ses God jul. plutselig. Ha det. Ha Ha det. det. Da sitter vi her i bilen 26. desember, dagen før vi skal dra til Sør-Afrika. Hører vi at Sør-Afrika begynner å bli litt usikkert igjen. Typisk dagen før vi skal gjøre noe. Smittetallene øker, og sannsynligvis de skal gå til en ny lockdown. Så jeg har vært og tatt koronatest i går. Det skulle vært 72 timer før avreise. Vi har fått svar nå. Begge har vært negative. Så nå er egentlig alt klart til å dra til Sør-Afrika, men det vi sitter og gjør er å... Vi ringer supportsenteret, få utsatt flybilletten og eventuelt dra til annet sted først, og så dra til Sør-Afrika litt senere. There is no plan. So when you decide to travel, you just give us the date and we'll tell you the fee. If there is any, that will apply, okay? Okay, that's right. The date change fee. Okay. Okay, bye-bye. For calling. Thank you, bye-bye. Bye. Ok, hva skjer nå? Da ryker Sør-Afrika, i hvert fall for nå. Da tror jeg det er siste dagen vi sykler her inne her i Sturlasvei. Nå er vi på vei ut, men vi aner ikke hvor vi skal, så det ser helt jævlig ut. Siste Minuttet på sykkel her inne. Men jeg vet ikke hvor jeg skal. Jeg vet bare at jeg skal ut av det huset her, pakke sykkelen, og får vi se hvor veien tar oss. Vi må ut av huset om noen timer, Ja, så men kanskje her skal vi takke Sondre Halden. ja. Sondre Halden, mamma Halden, pappa Halden. Takk for muligheten vi fikk å bo her. Ja, det var sjukt bra. Beste stedet. Jeg skal kjøpe meg et svært hus på Holmen med garasje og full pakke, jeg også. Og spare inn først. Og med det sier vi takk for denne uka. Neste gang aner ikke hvor vi er. Det blir gjerne kult. Ha det! Ha det!